Nei, Mantia datt på trening i Minsk, slo hofta si, måtte stå over både 1000 og 1500 forrige helg, gikk fellesstart uten særlig hell. Men Mantia har vunnet verdenscup på 1500 før. Håvard Bøkko har vunnet VM-titel på distansen. Han har en OL-bronse også på 1500, men det en stund siden. Så det to litt av de eldre garden-løpere som skal ut og teste nå. Håvard jo så rask at han må bare benytte den hurtigheten i starten her og skaffe seg overtaket på Mantia. Det ser ut som han ikke gir alt for mye gass her da, på første langsida. Veldig forsiktig. Hvis vi skal ha noe håp om at Håvard skal melde seg på med noe toppresultat her, så trenger vi en åpning på 24 blank eller bedre. Jeg tviler på at dette raskt nok. Men vi får Mantia på 24 blank, Håvard 24-3. Ja, ligger seg litt defensivt, synes jeg, på de første 300. Han har ikke så mye å tape på, bare kline til Håvard Bøkko. Har jo alltid hatt for vane å gå sterke siste runder, Håvard. Har ikke gått som sprinterne i mellomfasen. Han har ikke dratt strikken helt ut på denne fartsrunden fra 300 til 700. Han gjør ikke det i dag heller. Nå har jo tidligere vært desto sterkere på slutten da. Det siste runden som han jakter på. 50,8 og 26,7. 27 blank på Håvard Bøkko. Det vil si at Mantia øker. Han har større fart og han får en kjemperygg her, Mantia. Håvard legger seg helt ut i ytre. Håvard har brukbar fart nå, for Mantia kommer ikke helt opp i ryggen. Selv om han nærmer seg litt på slutten der. Og herfra inn så skal jo Håvard Bøkko da i vanlige stunder ha spart tilstrekkelig til at han kan gjøre en kjempeavslutning. Og han slipper seg løs nå, Håvard. Jeg synes ikke han langt bak. Passering 1100 meter. 1.19.1, 28.2 på Mantia. 28.1 på Håvard. Stjerner et tidel på Joey Mantia der. Litt større fart inn i avslutningen. Nå må han jakte i ryggen. Han jo god på dette, Håvard. God til å ta seg sammen når han ser noen foran seg. Går for å holde seg i A-gruppa primært. Vi aner vel egentlig ikke hvor fort han må gå for å gjøre det. Vi fikk tider på 47-48 i B-gruppa. Bør vel ned på 1.48 blank cirka. Her får vi 1.47, 1.48.16 og 1.48.39 på Håvard Bøkko. Han makta ikke å ta det siste lille da, for å knipe parseieren Håvard, selv om han har raskere siste runde enn Joey Mantia. Ja, det var et greit løp, men vi vet jo det at verdenscupene vinnes vanligvis i hvert fall på 1.44-1.45-tallet i Europa. Så det jo litt tregere is her i Arena Lodova. Banerekord 1.46-78.